om hvorfor du ikke er villig til å slanke seg på en uforsvarlig måte for å konkurrere kommende vinter, hverken i verdenscupen eller OL. Det er mange som beundrer Maren Lundby, men de siste månedene har vært utfordrende, og nå har hun bestemt seg for å stå over den kommende sesongen. Det er veldig tungt. Men ja, jeg tror det er veldig bra valg, ja. Og så gjør jeg det for å, ja, ta vare på meg selv og ikke ta noen snarveier. For jeg vet at jeg alltid har vært veldig flink til å gjøre ting ordentlig, og det har jeg tenkt å fortsette med. Og akkurat nå så er det en situasjon hvor, ja, av en eller annen grunn da, ikke er der jeg ønsker. Fordi at, ja, kroppen har blitt litt annerledes i det siste, og naturlige årsaker. Og derfor er jeg ikke villig til å offre hva som helst for å komme på toppnivå i Beijing. Men jeg vil heller ha en lang karriere og ikke bruke opp helt kruttet nå. Siden hun debuterte i VM som 14-åring, har hun opparbeidet seg en fantastisk merittliste med OL-gull, VM-gull og seire i verdenscupen sammenlagt. Men det har blitt tøffere og tøffere å holde vekta. Jeg er noen kilo for tung for å drive toppidrett på høyeste nivå. Jeg kjente jo tendenser til at det var litt vanskelig for meg i vinter. Jeg synes det var vanskeligere enn før å klare å holde riktig vekt. Jeg har fått veldig god oppfølging underveis på ernæring og den biten der. Jeg har vært inne i et system siden jeg var 14 med oppfølging på nettopp det området her. Det tror jeg også er grunnen til at jeg er klart å ta vare på helsa mi, og det har jeg tenkt å fortsette med. Så, men det er klart, det stilles ekstreme krav i skihopping til ulike ting, og vekt er en av dem, og det tenker jeg er greit å være åpen om. I høst har hun valgt å gjøre noe helt annet. Hvordan hun skal komme tilbake på toppnivå er hun usikker på, men det er heller ikke så viktig akkurat nå. Jeg føler meg bra, jeg har det kjempebra og trives veldig godt når jeg er nå. Også er det veldig greit for meg å si at ja, jeg har kommet gjennom det jeg har vært med på så langt. Og helse er jo i god hold, jeg er jo frisk som en fisk. Jeg har sikkert aldri vært sunnere enn jeg er nå. Men den kroppen passer seg ikke helt for skihopping.